tilbake til en ny video her på kanalen. I dag har vi... Dere gjetta riktig. Vi er tilbake med pizzaspising, pizza challenge, pizza chat, eller hva vi skal kalle den lille miniserien vår. Yes. Vi skal spise pizza. Jeg får vann i munnen, bare prate på det. Ja, altså, oi, nå hørte jeg på deg. Bare, nå var jeg vann i munnen, altså det bare fylte seg med vann. Jeg føler det her er et tema i, eller en, hva heter det? En vanlig greie i våre pizzavideoer, at jeg sitter med vann i munnen, fordi jeg er som regel så sulten når vi bestiller pizza fra Domino's. Det her er ikke intet unntak. Jeg er kjempesulten, vi er så klare på å spise. Vi skal gjøre noe litt annerledes i dag. Vi skal faktisk ikke spille Fortnite. Men vi kommer til å svare på relevante spørsmål som dere lurer på. For vi går gjennom kommentarene ofte på videoen, og det er masse spørsmål her. Som sagt, dere har spurt om pizza. Bare, dere har bare sett pizza. Når blir det neste pizza Domino's? Så vi bare, ok. Det er mange av dere som har lyst til å bare se på å spise, noe som er helt greit det. Det er koselig, fordi det er koselig da. Vi koser oss, og dere koser dere også. Ja. Det er viktig da. Så jeg tenker at vi skal spise, kose oss, snakke om litt sesong 8, snakke om hva vi syns, hva jeg syns. Nå er det en stund siden jeg har spilt. Jeg tror ikke jeg har spilt på ti... Nei, jeg tror det er to uker, ass. Det er nesten to uker siden jeg har spilt, for jeg har hatt eksamen på skolen og litt sånn forskjellig. Og så har jeg vært syk. Og så bare, ja, dere vet hvordan ting er. Så nå er jeg tilbake. Første gang jeg har spilt i dag på nesten to uker. Og jeg har litt sånn kommentarer til hva som er bra. Skal vi bare spise før vi snakker? Jeg er sulten nå, jeg bare er kjempesulten. Vi har bestilt en klassisk pizza. Jeg er kjedelig når det kommer til pizza. Så vi har bestilt... Nei, vi har pynta på den da. Vi har det. Vi har jo pynta på den. Det er classic pizzaen som er med tomatsaus, ost, skinke. Og champignon. Jeg elsker sopp på pizza. Og så måtte jeg legge til biff, fordi jeg må ha biff. Og så har vi litt ekstra ost, fordi... Stemmer det, vi har ekstra ost også, ja. Triple cheese, boys! Let's go! Double cheese. Skal du ha rømmedressing? Ja, jeg må ha... Ja. Bruker dere rømmedressing på pizza når dere spiser pizza? Jeg føler at det blir litt nakent uten. Ja, det gjør det. Altså ketchup eller... Altså, det er jo tomatsaus. Ketchup og pizza? Gjør ikke du da? Nei. Det er dritgodt da, ketchup og pizza, liksom. Det er megadig. Jeg husker jeg brukte den da jeg var sånn 6-7 år, da tror jeg jeg brukte ketchup og pizza. Og så tror jeg bare... Ja, du har sluttet helt med ketchup, du. Jeg tror at jeg sa det til deg, at jeg trodde at jeg har spist så mye ketchup i barna. Jeg husker jeg hadde ketchup på alt. Jeg hadde ketchup på eggene mine på morgenen, liksom. Kedder du det? Jeg elsker ketchup. Men du er ikke glad i ketchup i dag lenger? Nei, fordi jeg tror jeg bare ble lei det, liksom. Det er sånn der, nei, jeg vil ikke ha ketchup på det. Å, da hadde jeg sånn helt OCD, og vi startet på forskjellig. Jeg må prøve første biten, jeg. Det er bra saker, ass. Dere har spurt om setup-video. Vi har tenkt på det ganske lenge. Og vi har jo et kontor her på House of Nerds, på Løren. Vi tenker jo å bygge litt om, og male og ommøblere. Gjør det skikkelig kult. Vi skal gjøre stilig. Vi skal lage heftig gaming-rom. Og så skal vi liksom ha de kuleste gaming-utstyret. Vi har mye kult nå allerede, men vi mangler liksom litt maling her. Sara tenker jo da å male veggen her. Fortnite-map sesong 1, liksom. Sesong 1-map. Det har vært kult å få en maler til å lage, male veggen. Jeg savner sesong 1 så mye. Skjæl, ass. Jeg sa til Røy Senes, sa dere bare... Jeg sliter så fælt i sesong 8, og jeg klarer liksom ikke å henge med skill-nivået til folk som spiller nå. Så jeg var sånn, åh, jeg savner sesong 1, hvor det var sånn, man vant annen med gang. For jeg føler liksom man gjorde det. Det gjorde jo sesong 2 også, på en måte. For det er sånn, kunne du liksom bygge en vegg da, så var du liksom kongen på haugen. Jeg husker det, bygde en rampe, og så bare... Da var du gæren, liksom hvis du bygde en rampe, så bare, wow! To ramper til meg på rad, da var du rå. Nå er det sånn der triple layer ramp, six layer ramp. Se, du spiser med mat i munnen, det er det. 90s. Low bump move. Det har alltid vært sånn. Å spise med mat i munnen. Ja, jeg vet at det er dårlig vannet, men... Det er koselig. Jeg koser meg. Dårlig bordskikk. Nå gjør jeg det samme. Og så er det hyggelig at det er kjempemange jenter på kanalen vår nå. Det varmer hjertet mitt, altså. At vi ser nå jenter i chatten, jenter i kommentarfeltet. Jenter på meetup. Meetup. Jeg blir så glad. Jentehjertet mitt varmes. Jeg tenkte egentlig at jeg skulle prøve å få laget en egen video om jentegaming, og hvordan det er å være jente i... i gaming
et gaming-samfunn på en måte. Hvis dere har lyst til det, husk å legge inn en kommentar under. Jeg har lyst til å snakke litt om det. Ikke for å være helt feminist her, men liksom litt sånn at man blir sett på litt man blir kanskje sett litt ned på da når man sier at man en jente i en gamingverden. Jeg føler at gutta på en måte føler at de eier den verdenen og kanskje kan se litt ned, og det er jo bare en jente. Det er helt enig. De er ikke noe gode eller sånne ting, så jeg har litt lyst til å lage en egen video på det, så hvis dere har lyst til å se det, så hadde det vært veldig kult. Jeg og Lloyd har lyst til å, vi er veldig glad i Fortnite, og tydeligvis, altså vi har jo spilt det nå i over et år på kanalen. Men vi har litt lyst til å prøve litt andre ting også, prøve å vi har det. Lage litt andre videoer igjen. For dere som er skikkelig gamle følgere, eller for de som har giddet å blande seg helt ned på kanalen vår, ser at vi har drevet med litt sånn snakkevideoer og sånn før. Skravlesøndag-serien vår og litt sånne ting. Og vi har lyst til å starte med litt sånne videoer igjen, jeg synes det var gøy. Da ble jeg som dere var redigert det faktisk, husker du det? Jeg redigerer jo gaming-videoene ja. Fra start til stopp. Sara tar av seg disse vlog-typene, og det gjorde du før. Og du sa at du savner det å gjøre det. For du vil liksom dele litt av vår hverdag da. For en liten bit av det. Vi deler jo ikke alt, er det gærne eller? Kan ikke gjøre det. Vi må ha noe privat. Herregud. Ja, vi vil gjerne ta det med inn i vår hverdag, selvfølgelig. Ja. Vi er veldig glad i dere. Det er kult, det er mange som er, vi ser det, mange abonnenter som kommer tilbake og tilbake og tilbake på videoene våre. Ja. Og liksom kommenterer samme navn, og jeg synes det er kjempekoselig. Ja. Jeg tror også da, det er viktig det, vi har jo vært veldig private på kanalen til nå, det er jo veldig mye om oss som dere ikke vet, fordi vi har valgt å holde det på den måten at vi er på kamera i 10 minutter, som dere får se. Hvor vi er blie og fornøyde og glade og sprudlende og hei og hopp, og her kommer nye videoer med Fortnite hvor vi har det kjempegøy sammen. Men det er jo ikke hele livet vårt. Jeg går på skole, Lloyd driver veldig mye med analyse og sånne YouTube-kanaler. På House of Nerds har jeg driver mye med prosjekter på House of Nerds da. Så det er mye, det er mange som spammer, kan vi spille? Og jeg blir invitet hele tiden, og jeg får masse meldinger, kan vi spille? Jeg har veldig lyst til å gjøre det. Men det er bare jeg har ikke nok tid til å spille med alle 50.000. Jeg får i hvert fall 100 kommentarer hver dag da. Ja, for jeg tror det er veldig mange som tror at det eneste vi gjør er å sitte på PC-en og spille. Og det er det absolutt ikke. For det er bare en brøkdel av det vi driver med. Ja, det er det altså. Det er veldig mange som tror det å være YouTuber handler kun om å lage videoer. Nå kommer vi til på et tema som som triggerer Lloyd. Nei, ikke triggerer, men på en måte sånn der. Det er så mange som tror, faktisk, som Sara sier, at YouTube er bare YouTube. For dere som vil satse YouTube, da. Noe jeg kan anbefale, gjør skole ferdig først. Altså, det er ikke tull engang. Jeg mener det, det er skole først. For det er mange som går inn og satser på YouTube, legger fra seg alt, investerer alle pengene sine i de dyreste utstyrene, og så går det dårlig. Jeg tror du må se på det her som hobby til å starte med. Ja, men jeg ser også, vi har veldig mange av dere som ser på oss, som også har egne YouTube-kanaler som driver med streaming, og det er så sykt mange flinke. Og vi pleier jo å sitte noen ganger hvis vi er hjemme og vi kjeder oss, eller vi har ikke noe å se på TV-en, så går vi på YouTube, og så sitter vi og søker etter norske flinke streamere som gjør en kjempebra jobb, da. Og det er så mange av dere som vet hvem vi er også, for hvis vi kommenterer så sier vi Lloyd og Sara på streamen min, kjempekul, liksom. Og det er noe vi har lyst til å fortsette å gjøre, og merke oss de som vi synes er flinke, og raide de når vi er ferdig med å streame og sånn. Absolutt. For vi har lyst til å dele den gleden vi får lov å oppleve hver dag, da. Og faktisk kunne ha det her som jobb er jo kjempekul. Det er en drøm, og det er sånn, vi prøver å bygge opp også andre YouTuber da, som ikke blir sett da. Vi prøver å gi dem shoutout, vi raider som Sara sier. Vi prøver så godt vi kan, fordi vi vil at norsk YouTube skal jobbe i fellesskap, hvis de har mulighet til det. Vær der for andre, hjelpe hverandre, komme tips og triks. Det har det ikke vært før. Det har vært mye sånn at man beholder ting selv da. Det er det jeg føler da. Sånn var det før. Men jeg tror det er veldig viktig i en sånn her industri hvor det er mye konkurranse, og det er mye baksnakking og sånne ting, at man prøver å gjøre en forskjell med å i hvert fall ikke snakke stygt om andre, og ikke trykke andre ned, og
prøv heller å løfte hverandre opp og frem, fordi jo større Fortnite YouTube blir, eller YouTube Fortnite, eller hva man sier, jo større Fortnite blir på YouTube her i Norge, jo større kommer alle influenserne til å bli, eller alle YouTuberne. Så jeg tror det blir dumt å på en måte ikke dele på den stemmen man får, da. Og heller prøve å løfte hverandre opp. Alright, folkens, vi avslutter videoen her. Hvis dere vil se mer av sånne typer som videoer som det her, kommenter nedenfor, fordi vi elsker å prøve noe nytt, egentlig. Oh, yes. Vi gjør det, og vi lytter på dere selvfølgelig hvis det er masse kommentarer. We'll take the challenge! Yes, we'll take the challenge. Vi elsker dere. Jeg tror ikke det er mer, altså. Ja, bare, vi elsker dere. Vi gjør det! Ja, vi digger dere alle sammen, og vi elsker å se kommentarene deres, og hvor mye dere engasjerer dere. Yep. Fortsett med det. Det er veldig viktig i dagens samfunn å engasjere seg. Yes. Har du noe du har lyst til å si, si det. Ja. Done. Ha det.